10, 5, 4, 3, 2, 1, kjør! 300! Krøn 70, fast 6 venstre minus, nit! I flat 6 høyre pluss, 150! Venstre minus til 6 høyre minus 100. Flatt 6 venstre pluss 120. Flatt krøn 250. Halvlang fast 6 venstre minus over krøn 120. Flatt 6 høyre pluss over krøn OK 150. Krøn i 5 venstre, nyper 3, pluss 50. Krøn i 5 høyre, minus 80. 3 venstre, pluss. Men det handler om bronit, 120. 5 venstre på krøn, nyper kort, 3 pluss, nit, 50. 4 høyre minus, lang bånd, 80. Fast 4 venstre, nit i 4 høyre til 3 venstre, pluss over krøn, slår vi utgang i hårnål, høyre, nit. 70. 5 venstre, 40. Kort 4 høyre, nit i kort 5 venstre, break. 20 smal, 3 høyre minus over krøn. Den åpner flatt, 40. 5 venstre over krøn, bånd, 100. 1 venstre, nype minus, nyt. 80. 1 høyre minus. 120. Kort 6 høyre pluss. I kort 6 venstre over krøn, i kort 6 høyre 20, 5 venstre pluss, til krøn 60, 5 høyre minus, 70, flatt krøn, 100, fast 5 venstre pluss, nit, 80, flatt krøn, 90, øli 6 venstre minus, 100, 6 høyre over krønt i 4 venstre. I flatt 6 høyre 80. Kort 6 høyre pluss 20. 5 venstre pluss over krønt. Den åpner kort og nyper 5 i 6 høyre. Som åpner kort og nyper 6 over krønt ekstra lang. Til slav krønt i 4 høyre nyt. I 4 venstre pluss. I 5 høyre pluss over krøn. I varningslov 5 venstre. Nype 1 minus minus. Trekanten. Det er smalt til 4 høyre minus. 60. Hva skjer? 5 venstre minus. 20. Det er han andre. 6 høyre minus. 100. Fylle smalt. 6 venstre minus. Bånd. 40. 5 høyre i 6 venstre. Lang over krøn. 30. Break 6 høyre minus i 5 venstre. 120. Synlig 5 venstre pluss til 6 høyre minus over krøn. 70. Ekstra slow 6 venstre i smal 2 høyre. Don't. 20. 4 høyre i krøn i 2 venstre minus. 60. 6 høyre pluss over krøn til kort 4 venstre pluss, domt i 5 høyre minus 9 til 5 venstre i smal. 5 høyre minus over krønn, 40 smal. 2 høyre, domt i 5 venstre, domt. 30, vinkel venstre veidele. 50, flatt 6 venstre pluss 150. Flatt 6 høyre, lang over krønn 150. Flatt krøn 50, flatt 6 venstre pluss 150,
på 6 venstre til flat 6 høyre pluss 150. Ekstra lang 6 venstre 100. Venstre pluss 40, 6 høyre minus break, 83 høyre. Gjentar 3 høyre her. 50, flat 6 venstre, 100, 6 venstre i flat 6 høyre pluss til hold venstre over flat krøn, 100, 4 høyre pluss, 120, fast 5 venstre pluss til flat krøn 80. 6 høyre minus 60. 6 venstre 50. Flat 6 høyre pluss 100. Forbind, bra. Flat 6 høyre pluss 100, hold på. 6 venstre break 65 venstre. Den ekstra lang. 100. 3 høyre pluss lang til 4 venstre lang til maybe 5 høyre 100. 4 venstre. Gjenta 4 venstre, ny på 3. 60. Break 5 høyre cut. 81 venstre minus i veidelen hit. 100. 4 venstre minus, hold inn. 80. Fast 6 venstre minus over krøn, hold inn. 65 høyre. 40. 4 venstre over krøn. Den halvlang. 43 høyre. 70. 6 venstre minus til 5 høyre pluss 200. Fast 6 venstre. Den halvlang over krøn. I flat 6 høyre 70. Fast 5 venstre over krøn 200. Lite krøn til 5 venstre som nyper minus. 50. 6 høyre. 80. Fast 5 venstre. 200. 30 meter langt krøn i 6 høyre. 150. Flatt 6 høyre pluss OK, 300. 50 meter langt krøn, 60. 5 venstre minus, og den lang. 200. 1 høyre som nipper minus. Jeg gjentar 1 høyre som nipper minus. 50. Flatt 6 høyre pluss 50, flatt 6 venstre pluss i flatt krøn 120, 2 venstre pluss til maybe 4 høyre 100, 6 venstre pluss 30, maybe 6 høyre over krøn hit 150, 20 meter lang krøn i 5 høyre, den nipper 4 pluss 100. 6 venstre minus, den ekstra lang. 200. Maybe 6 venstre pluss 150. 6 venstre, den åpner flatt i flatt 20 meter lang krøn. 65 høyre. Flatt krøn her. Ja, også 65 høyre. 250. 5 venstre pluss 9.
150. Fast 5 venstre pluss over krøn. Den halvlang. 100. Flatt krøn 100. Slå 6 høyre pluss. Den halvlang og nyper 4. Til 4 venstre. 80. 6 høyre til krøn 20. 4 høyre. 80. 5 venstre. Den halvlang og nyper 4 minus. Dont 30. Krøn 30. 6 høyre minus over krøn. Nyper 4 dont. 80. 5 høyre. Den åpne slåb og nyper 5 til 3 venstre minus. Lang dont. 60. Flatt krøn. 50. Flatt 6 venstre pluss i slow 6 høyre pluss. Det nyper 1 i veidele. Jenter nyper 1 i veidele. 50. 5 venstre. 70. Line i 4 høyre minus. 50. Flatt 6 venstre minus. 70. 2 høyre minus. Dant. 30. 2 venstre. Og det nyper kort 1. 50. 6 venstre, 20. Krøn til 5 venstre. Hold inn i break 5 høyre, som nyper 2. Nit til 1 venstre. Til 3 høyre minus. Nit over krøn. Break 31 høyre. Gjentar 1 høyre. 31 venstre minus over smal bro. 20. Flatt krøn. 80. Krøn i 6 høyre i 5 venstre. Den halvlang over krøn. 150. 6 høyre. Den åpne break og nyper 4. Til 3 venstre pluss. I flatt 5 høyre pluss. 50. Krøn i 6 høyre pluss. Den halvlang og nyper kort 4 nit. I 5 venstre minus. Den halvlang over smal bro. I kort 6 høyre 30. Slå 4 venstre til hårnål høyre. Her sånn, slå 4 venstre til hårnål høyre her. Med smal utgang 60. Jeg går 1 venstre minus minus. 70. 3 venstre minus. 100. Synlig. 6 høyre minus. 80. 4 høyre. I 5 venstre pluss lang. 100. 6 høyre pluss over mål til 6 venstre pluss 100. Jep. Gratulerer. Det ballen. Jättebra. Grattis, Tom.